Hei, og velkommen til Daniel, Simen, og i dag er det en vlogg der vi skal på Oddkamp. Så ja, da ses vi etter hvert. Jep, det gjør vi. Nå er vi klare til kamp, Daniel. Ja, det er vi. Så det blir bra. Ja. Da ses vi litt senere. Ja. Vi ses kanskje i bilen. Er det pappa? Ja. Er du klar til kamp, pappa? Jeg er så klar, pappa. 3 poeng er eneste du mangler nå. Ja. Odd kommer til å vinne mot Tromsø. Nei, jeg vinner ikke. Nå er vi fremme på stadion. Yay! Så da ses vi inn på stadion, da. Yep. Er det snart kamp nå? Ja, det er det. Etter en drit dårlig kamp, ja, for å si sånn. Jeg blir bare flau av å se på han dommeren. Han er drit dårlig noob. Han er noob. Han er dårlig dommer. Han er sikkert like noob i Minecraft. Ja. Ja, for å si sånn, så er det. Ja. Han kan sikkert ikke en dritt. Da tror jeg vi sier ha det, da. Ja. Så gjerne del under denne. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så ha det! Ha det.